Det var spennende å følge med dere frem til nå. De har jobbet godt, og de har jobbet raskt. Og jeg ser frem til å følge dere videre. Jeg vil ønske dere lykke og lykke til fremover med jobben dere skal gjøre. Og gratulerer med dagen i dag. Ære forsamling, takk for tilliten til å være møteleier. Vi er samlet her, 17 kommunestyrerepresentanter fra Selje, 29 kommunestyrerepresentanter fra Eid. Og hvis ingen har stokket av innimellom, så er vi fulltallige her i dag. Takk for ordet som vår kjære fylkesmann sa. Takk for helsingen. Det skal vi ta med oss videre i arbeidet. Vi har noen formelle punkt som vi skal gå gjennom. Vi har hatt gode diskusjoner tidligere i dag, og vi har kommet fram til semje på alle punkt. Men vi går formelt gjennom det nå, og første sak er framlegg til navn på den nye kommunen. Jeg vil kort orientere om prosessen som er våre, og prosessen som Selje kommunestyret har gjort. Og så vil ordfører Alfred Bjørlo orientere kort om prosessen i Eid kommunestyret. Vi opprettet en navnenemnd som har jobbet godt. Vi har fått mange innspill, og det har vært en bred mobilisering på ulike navn som vi ønsket. Det var sånn som vi trodde og håpte, at det var et stort engasjement. Og det vi frykta, at det kunne være en polarisering mellom ulike navn, det har det ikke vært. Vi har hatt sunne og gode diskusjoner, og det er vi særdeles glad for. Navnet enda kom fram til et forslag, så har vi gjort vedtak i kommunestyret i Selje, der vi samrøstes har gått for Stad kommune. Skrevet med STAD, det er bokstavene det er årlig diskusjon om, men vi kaller det Stad kommune. Og det var samrøstes i Selje kommunestyre. Så kan han, Alfred Bjørlo, orientere kort fra Eid. Vi har jo hatt felles drøftinger om navnet i felles kommunestyremøte mellom Eid og Selje, det kan jo utmannen være kjent med. Og i kommunestyret i Eid så hadde vi en prøveavrøsting mellom disse tre alternativer Eid og Stad og Selje, som syntes at Stad hadde klart størst oppslutnad. Deretter hadde vi en prinsippnotering om stavemåten av Stad, der det var et flertall for staving, den offisielle stavemåten STAD. Og deretter hadde vi en endelig votering, der det endelige utfallet ble at 25 av 29 representanter røyste for Stad, stava STAD. Så dermed har vi felles likelydende vedtak om navn i kommunestyret i Selje og Eid. Og hvis ingen protesterer, og det må jeg gjøre nå, så er det navnet på den nye kommunen. Kaptein! Fyr kanon! Ja, den gikk rett vest. Jeg er så kul, jeg heter Alfred. Sjå det skiner fra ditt kjede. Jeg er så kul, jeg heter Alfred. Og du er talsmann for det grønne skiftet. Ein krusbåt kjem, jeg bare venter. Sjå det skine fra ditt kjede. Den som lever for sjå.
tenner.